Why, my Lord, what have I ever done to deserve even one of the blessings? De stille stundene ved Jesu føtter, det er ofte de fineste stundene vi kan ha. Og ved hans føtter kan vi få komme hver eneste dag, med alt vi har på hjertet. Det er veldig flott. Thank you.
snart så kjem ho, den stunda kjær.